comme si de loin. Da må den här jobba nog så grusomt gott. 3K eller så är det inte bra. Men jag är jättenöjd med vad än vi kan få egentligen alltså. Ace. Ace. Nydelig. Rød og rød, så det så freaking good. Hvis vi får den der og der. Nei. Vi fikk den der da. Vi må queen på første, eller på siste. Vi har ikke noen connections mulighet her. Nei. 6. Alright. Der har vi maks potensial også. Ok. Og vi har 9 spins igjen. Det en veldig fin spin, holy moly. Så lenge vi får opp multen, så jeg veldig fornøyd. Ace her på tredje nå. Inntil oransje, oransje eller noe. Nydelig. Fortsetter å få opp multen, fortsetter å få opp multen. 10x. Jack her, for eksempel? Nei. Vi må vinne 3K på månen I back bare da, det skal sies. Så... Hvor tror jeg har vi? Men det kan jo være min første big win på det spillet her også. Jeg har ikke printet på den her noen gang sånn ordentlig. It's about time. Få opp multin. Ace ace. Oh, kings! King, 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 king! King burde pay late. King. 90 også! 90 ganger 18. Holy moly! 1600. Vi oppe på... Så sykt. Det så sykt. Det så sykt. Vi trenger 1,19 og så det... Profit. Oh my god, 42 også. Ok, oransje somehow. Best symbol, best symbol. Best symbol, best symbol. Jeg ber ikke hvor mye. Altså, en hit nå, så det jo game over. Oh, ace! Ace one time! Ace! All the way! Nei. Det noe vi kan hitte her nå? Not really. Altså king eller queens, hvis vi har dobbelt queen. Nei. Altså 4700 kroner! That's a freaking banger of a win!